kjære vålesotninger. Vi hadde vel ikke trodd at også i år skulle taler og hilser til dagen formidles via skjerm. Vi hadde håpet så inderlig at landet skulle være smittefritt og fullvaksinert når vi kom så langt som til 17. mai 2021. Slik gikk det dessverre ikke. Året som har gått har vært begivenhetsrik nok til tross for pandemien, og jeg er stolt av hvordan Våles befolkning og næringsliv har greid seg gjennom denne vanskelige tiden. Stor kreativitet har vært vist i hele kommunen for å gjøre dagene litt bedre for alle aldersgrupper. Og ikke minst har skolene og lærerne gjort en fantastisk innsats her. Jeg er også så inderlig imponert over hvordan våre ansatte på helse og velferd har håndtert alt fra testing til smittesporing, og hvor utrolig proft og oversiktlig vaksineringen er utført oppi alt det daglige, som er like viktig i tillegg. Den sørgelige brannen på kirkebygden var en vond opplevelse. Men også her viste Våle seg fram fra sin beste side. Med kreativitet og samhold sto bygda på for å hjelpe og støtte opp om lokalsamfunnet. Og ikke minst er jeg glad for at vi så raskt fikk løsninger på plass for elevene våre. Så mange nasjonaldager har jeg frydet meg over barnetoget, over de glade menneskene og den vakre bygda vår. For vakker er den, både i sol og i regn. Se frodige marker med hegg og syrin, og skoglien kranset av bjerken så fin, står det i bygdesangen vår. Slik er det også i år, selv om en kald, tørr vår gjorde at vi begynte å bli engstelige for bjerkeprakten, ville det bli løv til 17. mai. Og det har det blitt. Det fine, grønne sløret er der. Det som er så vakkert mot rødt, hvitt og blått. Og 17. mai-komiteen har tenkt lurt, og sørget for at både barneskole og ungdomsskole har fått en fin forhåndsfeiring på sine skoler, med finstas og flagg, frokost og aktiviteter, og dessuten de obligatoriske is- og brusorgiene som hører 17. mai til. Og barnehavene har sin egen feiring på forhånd, og igjen en stor takk til dere som tenkte enda lurere enn det dere pleier, for at alle skal få glede av dagen, enten de er unge eller gamle. En hjertelig takk til alle som har tatt tungvinte smittevernregler og vaksinering på alvor. Det viser at vi står samlet, selv om vi lengter etter en normal tid, både i grå, alminnelige hverdager og i feiring av merkedager. Man tenker ikke på fred og frihet når alt er normalt. Det gjør man først når det normale er truet. Og vi må ikke glemme at verdiene vi feirer i dag, ikke er noe vi får gratis med fødselsgaranti. Det er verdier vi aktivt må velge. Verdien frihet trenger verdiene likeverd, trygghet og fellesskap. Derfor er det så viktig å vise samhold og lojalitet til hverandre og samfunnet. Derfor er det håp for framtiden. Derfor vaier flaggene over Våler og Norge, over unge og gamle, over nordmenn som har bodd her i generasjoner, og nye nordmenn som prøver å slå rot i et land så langt fra deres opprinnelige hjemland. En inderlig takk til dere, alle, og et 3x3 hurra for at vi også i år får feire vår nasjonaldag sammen i et fritt, dog ikke smittefritt, Norge. Gratulerer så mye med dagen, alle sammen. Høyt vi roper uten sang.
Gratulerer med dagen! Go!